Klar. Ok. 1, 2, 3. Dritkult! Jeg tror det går bra. Det er jo ikke sikkert, da. Jeg er litt usikker, Bård. Jeg synes ikke at du har trekt opp strekken riktig nok. Ikke nok? Nei. Skal du ha mer enn sånn? Jeg synes vi må ha litt mer fart enn her. Å, det var for lite. Ja, jeg synes det her... Nei, men det må vi gjøre, da. Kjøre opp, du, Snorre. Ja. Jeg ser til Bård som sitter på atelier. Jeg har festet mikrofonen til kroppen. Sånn. Hvis jeg får et kast til siden her, så kommer jeg til å gå som et prosjektil sidelengs rundt. Jeg skal spinne hjemme som en snurrebass bortover. Er du klar? Ja. Ja. Er du klar? Ja. Ja, jeg er klar. 1, 2, 3. Dette var kult! Synes du? Ja. 1, 2, 3.